Okay, back to game, og vi driver fremdeles å bygge på signalbygget her borte. Det som vi må gjøre når det gjelder signalbygg, det er at vi passer på at ikke det blir generende, vellykka eller vakkert. Det er ingen vits i å ha et signalbygg som er fint, fordi at fint, det er det så mange andre steder. Et signalbygg må være spesielt. Det må være noe som arkitekter kan være glad i. Så her bygger vi videre. Jeg har skaffet noe mer spruce, og spruce er tingen her nå. Det som er med signalbygg er at de skal helst bestå av fryktelig mye, fryktelig, fryktelig mye glass. Og det er det jo ikke plass til her nå. Men ganske mye glass kan det likevel bli plass til, skal vi se. Her opp. Jeg skjønner ikke ordentlig hvorfor jeg har gått så høyt opp der. Det er nok fordi det er et signalbygg. Her kan det være glass på hele greia, og her kan det ligge en, det skal det jo selvfølgelig ikke, for det er det jo på alle andre hus. Og så skal det være vindu her, og da kan det ikke være vindu på den andre siden. Jeg lurer på hva vi skal gjøre med taket. Hva gjør vi på taket her? Vi setter opp først vinduene. Gjør dere klare til å hoppe? Oi, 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 der borte også må jeg, men det kom ikke så langt. Derfor var det vondt. Ok, vi må ha noe mer glass. Det var et fjøs, der finner vi ikke glass. Og så skal vi se, egentlig skulle jeg ha lagt middag, men nå må vi se og få litt fart på dette huset her. Glass, glass, det er jo masse glass da. Men det er glass, her er glass paints. Glass paints var egentlig det vi hadde mest lyst på. Vi går tilbake igjen, og så skal vi se om ikke vi kan lage noe som er såpass spesielt at ingen kan klare å like det når de bare går forbi. Vi må opp og gå på taket her igjen. Sånn, og ja, den ja. Den må vi ha der. Og så må den der. Sånn. Da har vi for mange av de. Sånn. Det var litt kjekt. Og hvorfor den skal opp her, det vet jeg ærlig talt ikke. Men der må være glass i den signalveggen. Og vi må ha noe å stå på. Det er allerede nå mye som tyder på at dette ikke kommer til å bli spesielt nok. For eksempel den som ikke skulle stå der, for det var den som skulle stå der. Med opp i høyden, opp i høyden. Ok. Nå skal vi se. Bygge glass her. Litt stygt. Jeg håper det blir litt stygt. Så det kan bli et skikkelig signalbygg, og ikke sånn pyste signalbygg som. Ja, det var ikke fint. Der røyk den. Det var ikke fint, men da kunne vi jo hatt det da. Vel, det ser vi på til siden. Her er signalbygget sin store glassvegg. Det er den glassveggen som alle signalbygg egentlig skal ha. Så skal vi ha her, skal vi, men vi skal ikke ha en som er sånn. Vi skal ha en veldig smal, veldig signalt smalt, et signalt smalt signalvindu som gir de rette signalene.
Skal vi se. Dette er et signalvindu, det er det ingen tvil om. Så har vi da den litt fascinerende tingen som vi har her borte. For her er det ikke mulig, her har jeg bygd meg inn i en uløselig gåte. Hvor skal det ligge tak på dette? Der må ligge et tak som overhovedet ikke passer. Jeg må klare å finne et tak som ikke passer i det hele tatt. Da skal vi gå bort her, etter tilfeldighet. Det er et fjøs, det er ikke et verksted. Etter tilfeldighetsprinsippet så skal vi finne noen trapper som bare ligger her. Og så skal vi bruke de trappene. Der var det ingen trapper, gudskjelov. Der var det veldig få trapper, gudskjelov. Og der var det heller ikke mange trapper, gudskjelov. Og hva gjør vi da? Vi bruker... Ja, selvfølgelig. Hva har vi her, nemlig? Hva tror dere vi har her? Vi har jo stone. Hva gjør vi med stone? Med stone lager med brickstone. Sånn. To bulker med brickstones. Hva gjør vi med brickstones? Vi lager trapper. Det er hva brickstones er til for. 40 trapper. Er det nok? Vi ser. Ned igjen. Nå kommer... det ble mindre enn jeg hadde tenkt dette her. Det må vi kunne gjøre noe med lenger nede der. Det tror jeg. Vi er ikke ferdige med å bygge det huset der nede. Nå skal du se, sånn skal vi gjøre. Hallo, trapper, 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 trapper. Ikke bue, trapper. Og så skal det ikke henge ut for sånn som du gjør på koselige hus. Sånn skal det ligge. Og den må vekk. Og så tar vi enda en dirt lift. Og så legger vi... Sånn skal den ligge. Så har vi kommet den situasjonen at det ikke er muligheter til å lage en... Faktisk ikke muligheter til å lage en skikkelig inngang på det huset. Vel, så da må vi bruke fantasien fritt. Ingen ufrie fantasier i denne gården. Sånn. Sånn. Og sånn. De der skal vi bygge bort. Får vi se det nå? Vi må begynne en plass. Sånn, kan vi se. Der da. Nei, det går ikke an å bygge. Der går an å bygge. Altså, der er, på grunn av de hjernene, så er det jo ikke alle steder det er mulig å bygge. Stairs. For eksempel her. Så da må vi oppå der igjen, og sånn. Så må vi bort på der igjen. Og nå begynner det virkelig å ta form her. Nå begynner signalbygget å få den ønskede kvaliteten. Sånn. Og så kommer vi ikke forbi her. Nei! Da må vi ha hjelp. Da må vi hjelp. Vi må ha noe på utsiden der. Mens solen går ned.
Og vi har noe på utsida her også. Men solen går ned, men solen går ned. Sånn, ja. Kom igjen, ikke, skal ikke stikke ut. Nei, nei, nei. Men solen går ned, og hvordan skal jeg komme forbi? Når jeg har dekket de. Sånn. Og skal vi se, sånn her da. Den ble dumme. Den ble litt for dumme, til og med for oss var den litt for dumme. Hakka. Ok. Hakka. Så da må jeg gå ned her, og opp sånn, og så må jeg prøve meg der. Jeg vil ikke det. Ok. Sånn kan det ikke være. Men det som er verre, her ble det veldig mørkt da. Vi må gå ned igjen og sove. Og så må jeg se hvordan jeg skal få fikse den der oppe. Men vi sover først. Her vil arkitektene faller hverandre om halsen i gråt når de får se det. Men det finnes ingen måte. Jo, hvis jeg bygger meg opp her da. Kommer jeg opp der da? Ja, det gjør jeg. Ok. Sånn. Og så gjør vi sånn. Men det er greit nå. Nå er det bra. Nå er det bra. Og de må vekk. De må faktisk vekk. Og så må jeg opp igjen der, og så bygge videre. Og egentlig så begynner klokka å bli mye, og jeg skulle faktisk... Hva var det da? Hallo? Er det noen som omkom? Var det noen på kjerkegården? Jeg kan ikke se kjerkegården her. Men jeg hørte rare lyder. Ok. Skal vi se. Her. Sånn. Og sånn. Og sånn. Og sånn. Dette kommer til å bli et tak som så mange mennesker kommer til å hate, at det blir et fint signalbygg. Og jeg har ikke flere. Ja, nå skulle jeg hatt en, det har jeg ikke, jeg får gå ned igjen. Jeg har ikke noe... Nei, men hvor kommer du ifra? Hvor kom han ifra? Det skal ikke være skygge nok til det her. Ok. Det overrasket meg veldig, og ikke tok han fyr heller, for han sto inne i skyggene ved huset der. Og det er skygge der. Aha. Ok. Vi lager en aldri så liten haug med... Så hiver vi det beinet. Kom igjen. På andre igjen, dette kommer jo til å bli en litt ensformig episode. Men her blir det til gjengjeld til et signalbygg. Og det kommer til å være annerledes enn det meste annet. Og det kommer til å se ut som det er noen som har vunnet en konkurranse når de fikk det lagt. Og derfor så må vi få se hvordan det ser ut når det begynner å bli. Sånn er fint. Hvordan skal jeg få det til? På her, hvor vinduene er. Det går ikke an. Oh, yes. Her må det ligge noe annet, skal vi se. Hvis vi gjør sånn, da. Ja, det gikk.
det gikk. Og så tar vi ut over der og legger den, ligger da på den rette linjen som egentlig bare skulle være sånn hele tiden. Dette var planlagt at den ikke kunne la ha noe oppå det gjæret, og så... Den liker jeg ikke. Den skal ikke gjøre sånn. Altså, det skal være et... Da ser det jo bare ut som at det, vi ikke har fått det til her. Dette skal se ut sånn fordi det skal være sånn. Og det er også en sånn en som ser ut som han ikke skal være sånn. Men han skal være sånn. Jeg må bare treffe ordentlig her, sa han. Sånn. Se det. Og så har vi den, og så har vi den. Og da er det sikkert ikke nok, men da må jeg gjøre det off-cam, for her er jeg ferdig med å slippe opp for stairs, tror jeg. Nei, men nå, her går ikke an å legge stairs. Her må jeg legge en sånn en. Fordi at der er vindu. Sånn. Og så må det ligge stairs oppå der. Dette er jo genialt. Når de får se dette, så kommer de til å kaste seg rundt halsen på hverandre. Dette er et bygg for fremtiden. Dette er et bygg som viser vei. Dette er faktisk da et signalbygg. Sånn. Ok, nå skal vi se. Det er for lite. Jeg må gjøre et eller annet med det bygget på siden der. Jeg må, men der, nei, det kan jeg jo ikke gjøre. Det er jo vindu. Jeg må grave ned en del av bygget, men det er vinduet. Ja, det er jo ingenting som er mer signalet enn hvis et vindu rett og slett ikke fører noen steder hen. Vel, mobs vil vi ikke ha. Og hvordan det kunne klare å spåne en mob her borte, det skjønner ikke jeg. For her er det jo fakler overalt. Ikke her. Ok, vi prøver å se da. Sånn. Vel, det må være nok for denne gang. Jeg må, etter dette må jeg nok gjøre en del off-cam arbeid på det bygget. Og så får vi se hvordan det blir videre, og om det skal ha gulv eller ikke. Det er ikke sikkert at et signalbygg skal ha gulv, og det er ikke sikkert at det skal ha dør. Det kan være at det hverken skal ha dør eller gulv. Gulvet skal mangle fordi det er sånn at man skal kunne gå på et naturlig underlag, og døra er det bare for å hindre at menneskene kan komme inn. Og symbolisk sett så er dører gammeldagse, reaksjonære, konservative, uvennlige ting. Så det kan vi ikke ha i signalbygget, og da sier vi at det var det.